Nei, slutt. Er det dam, er det kidney det? Oi, det er ikke noe kidney. Oh my god, hva skjer nå? Gir meg blikket, altså. Oh, what the fuck? Bro. Du har leket deg. Peker jeg på meg. Nei, ikke skyt deg, grann da. Vi har pakket han i plass, da. Åh! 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 Åh, nei, drep, vi drep. Åh, what the fuck? Vi drep det der. Åh! Oi! Spring! Spring, Matt! Matt, spring! Åh! Matt! Light, alt du har. Nei, hva feil. Åh! Ah! Åh! Du får tanke her i noen. Sykt å helpe. Hva tror du? Dodge alt i den her. Dodge alt, ja. Jeg tenker ikke bare å lighte her, altså. Oh, what? For dette er bombe, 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 vet du. Det er ikke dårlig med bomba, altså. Bare bygge arrows, arrows. Get him! Get him! Oh! Jeg står under den! Ah! Fuck! Oh, du tok den. Der tok en bil, ja. Luta! Og det er sikkert sacrifice. Skjøp på det dritten i. Du pakket den i plass der, skjønner jeg. Har du en dritt i kjeften i, eller? Jeg vet ikke. Nei, det er ikke slutt å røpe. Nei, jeg har ikke noe. Det er vakkert. Alright, vi tar med ut sacrifice. Vent, ja.